Hi, thanks for watching the movie trailer about Sick of Myself. Thomas, hva skjer? Ja, det dette som her nå. De holder på å fotografere meg. Der har du den. Skulle du ikke hente meg? Hos legen? Jeg var midt i intervjuet, hva mener du? Det jo narsissistene som kommer seg opp og frem i verden. Ok, hvis det stemmer da. Hvorfor jobber du på kafé da? Fordi jeg ikke narsissist. Hvordan stavler du det? L-I-D-E-X-O-L. Lidexol, hva det? Da har jeg fått sett litt på prøveresultatene dine. Og ja, det er litt sjokkerende dette her. Gud, Signe! Hva skjedde? Så jævlig vondt i hodet, ass. Hvis jeg dør, så vil jeg at du skal sørge for at Anine ikke kommer i begravelsen. Du vil lage gjesteliste til begravelsen, liksom? Du er fortsatt vakker. Kan du løfte haka litt grann? Sånn da. Den sykdommen din, Signe, har du noen navn, eller? Å, herregud! Jeg krømper ikke. Signe, hvordan føles det å bli verdenskjent over natten? Ja, det har jo vært veldig overraskende og overveldende. Så det at hun påstår at hun er et offer, det er ikke sant? Nei, lyver om alt. Burde ikke du dra til lege? Jeg har det helt fint. Helt fint. Skal jeg passe på deg? Ja. Jeg vet at jeg skal passe på deg. Selskar i deg! Signe! Det er helt sykt gjort. Du er helt syk i hodet. Jeg synes det var ganske privilegiert av det å si. Synopsis, Sick of Myself, is a Norwegian dark comedy that follows Signe and Thomas, a couple in an unhealthy, competitive relationship. When Thomas suddenly becomes a successful contemporary artist, Signe becomes desperate to regain the attention and status she believes she deserves. She creates a new persona to attract sympathy and attention, but her plan takes a vicious turn. Reviews describe it as a black comedy with cringe-inducing moments, meant to be a biting commentary on narcissism in modern times. Hvis jeg dør, så vil jeg at du skal sørge for at Anine ikke kommer i begravelsen. Du vil lage gjesteliste til begravelsen, liksom? Du er fortsatt vakker. Kan du løfte haka litt grann? Sånn da. Den sykdommen din, Signe, har du noen navn, eller? Å, herregud! Jeg krømper ikke. Signe, hvordan føles det å bli verdenskjent over natten? Ja, det har jo vært veldig overraskende og overveldende. Så det at hun påstår at hun er et offer, det er ikke sant? Nei, lyver om alt. Burde ikke du dra til lege? Jeg har det helt fint. Helt fint. Skal jeg passe på deg? Ja. Jeg vet at jeg skal passe på deg. Selskar i deg! Signe! Det er helt sykt gjort. Du er helt syk i hodet. Jeg synes det var ganske privilegiert av det å si.